Hei på deg, jeg heter Magnus Nord. I denne filmen skal jeg gi deg en del tips på hvordan holde gode PowerPoint-presentasjoner, og så skal jeg gå gjennom en del suksesskriterier som du vil tenke på når du lager en PowerPoint-presentasjon. Dette er den andre av to filmer om eksemplarisk bruk av PowerPoint. Den første, den handlet om hvem er PowerPointen for? Er det lærerens forelesningsnotater? Er det noe læreren bruker i presentasjonen der og da med elevene? Eller har PowerPointen en funksjon i forhold til at læreren har avgrenset ned pensummet, slik at elevene leser PowerPointen i stedet for pensum av og til etter forelesningen? Og så gikk vi gjennom digital studieteknikk også. Deler av innholdet i denne filmen er forskningsbasert. Det resterende er bygd på mine egne erfaringer og mine egne meninger. Jeg vil takke mine kollegaer Ilka Nagel og Eva Brattvold, som har vært samarbeidspartner i forhold til utvikling av dette innholdet. Og nå skal jeg komme med en del ting som kanskje kan berike din video. Jeg sier ikke at min presentasjon er eksemplarisk, spesielt så er dette videobildet av meg, som jeg har gjort plass til på mange av slidene, i veien for å lage en eksemplarisk presentasjon. Dagens første tips. Ikke vend deg bort fra de publikum når du snakker. Hvis du bøyer deg bort, så hører du automatisk at lyden blir dårligere, og sånn vil også bli for ditt publikum. Så hold oppmerksomheten og fokuset på publikum. Eventuelt gløtt ned av og til på den skjermen du har foran deg, men bruk aldri den bak deg. Ikke les opp det som står på lysbildet, og spesielt ikke hvis det er mye tekst i lysbildet. Prøv heller å konsentrere om å formidle budskapet i det som står der. Identifiser ditt publikum. Du må vite litt om hvilke ord og begreper kan ditt publikum, hvor modne er de i forhold til det tema du skal snakke om. Du må tenke på forkunnskaper og kunnskapsnivå på de som skal være ditt publikum på din presentasjon. Så er det en del av oss som blir litt nervøse, begynner å svette litt i hendene før vi skal holde en presentasjon. Det som er min erfaring, det er at det er lurt å komme tidlig og forberede seg og være klar. Ta gjerne og mingle og snakke litt med publikum, i stedet for å stå nervøs oppe på podiet og vente til vi skal starte. Jeg pleier å be folk komme litt nærmere, altså et stort auditorium, så sier jeg ikke sitt på de bakerste radene for eksempel. Og så er det dette med å puste. Altså blir du nervøs, pust med magen underveis. Og så hjelper det selvfølgelig veldig å være godt forberedt til å holde dette foredraget. Et annet tips, det er å gjøre presentasjonen personlig. Man har sett at presentasjoner som er personlige fungerer bedre enn tørre akademiske presentasjoner. Bruk uttrykk som du og dere. Jeg pleier å bruke, for eksempel som du ser til bildet til venstre her, eksempler av meg selv og bilder av meg selv i presentasjonene mine. Humor er alltid greit å ha med seg underveis i en presentasjon. Det letter en del av stemningen, men pass på at du ikke blir flåsete og liksom bare satser på humoren og glemmer selve budskapet. Men en liten bit humor er alltid greit å ha med. Her er et eksempel. Jeg holdt et foredrag på en konferanse med lærere. Denne modellen kjenner de igjen, for det kjenner de fleste lærere som Maslows behovspyramide. Så sier jeg, jeg har lagd min egen versjon av denne her. Og da sier jeg at dagens ungdom, de setter internettilgang høyere kanskje enn mat og fysiske behov. Og nå til dags er det også et problem med at de kanskje også vil ha strøm. Dette ga latter i forhold til forkant at vi skulle ha en Kahoot der jeg ville at alle skulle ta opp devicene sine. Et lite eksempel. Så er det en del som legger inn sånne morotegninger, sånn som jeg har lagt opp på skjermen her. Men det du skal være klar over her er at veldig mange av disse morotegningene, de er belagt med opphavsrett. Jeg måtte lete ganske lenge etter en som hadde en Creative Commons-lisens der man kunne bruke det. Så vær forsiktig med å bruke innhold som ikke er opphavsrettsklarert. Så er det hvordan holde denne presentasjonen da. Jeg holder i en sånn håndholdt sak som jeg kan ta neste lysbilde, forrige lysbilde og så videre. Trykker jeg til venstre så får jeg forrige, trykker jeg til høyre så får jeg dette bildet her.
Det er den beste formen, synes jeg, å holde presentasjon med. Hvis du ikke har det, så er det jo mulig å trykke på venstre musknapp på mus-tasten. Mus her, så trykker du på musa på venstre, da går den til neste lysbilde. Men høyre, da kommer det opp en meny, og så kan du velge å gå tilbake. Når jeg ikke har denne muspekeren med meg, så bruker jeg ofte piltastene. Det vil si at jeg trykker på pil til venstre for å ha forrige slide, og pil til høyre for å gå til neste slide. Vit også at du kan trykke på spacebar på tastaturet for å gå videre til neste lysbilde. Ikke, hvis du vil ha oppmerksomheten knyttet til deg, så kan du ta et blankt lysbilde, sånn som dette. Og da kommer oppmerksomheten rett og slett på deg. En annen fin måte å gjøre det på, hvis du ikke har lagt inn et blankt lysbilde, men finner ut at nå vil jeg ha oppmerksomheten på meg som foredragsholder, da trykker du på punktum. Og når du trykker på punktum, da pauser du presentasjonen, og så blir alt helt svart. Du starter presentasjonen igjen ved å trykke på punktum en gang til, og så er du tilbake i presentasjonen din. Så punktum fungerer som en pause for presentasjonen din. Så vil jeg anbefale å bruke presentasjonsvisning. Det dere ser på skjermen her nå, det er jo den store bildet som vises for alle. Men på min skjerm, der har jeg noe som heter på presentasjonsvisning. La oss se hvordan det ser ut. Bildet til høyre er jo det som heter duplisert lysbildefremvisning, slik at det er det som kommer ut på videoprosjektøren. Men jeg kan også ha noe som heter presentasjonsvisning, da har jeg en annen skjerm enn publikum mitt. Og det jeg ser oppe i høyre hjørne, det er det neste lysbildet som kommer, så vil jeg ha en overgang til det neste lysbildet, så kan jeg ha det. Og som du ser under det lysbildet, så kan jeg også ha mine egne forelesningsnotater. Hvis det er punkt, ting jeg vil si om det lysbildet jeg snakker om, som ikke står på lysbildet, så kan jeg ha det i mine egne notater. Og der jeg skriver inn disse notatene, bare for å vise det, det er dette vinduet som ligger lengst nederst på skjermen her. Her skriver jeg inn forelesningsnotatene. Jeg har muligheten til å gjøre den så stor jeg eventuelt vil. En viktig person innenfor multimedia og læring, det er Richard Meyer. Han har laget 12 prinsipper for multimedia læring. Og mange av de prinsippene skal vi bruke i denne filmen. Vi har allerede brukt en del av dem, og vi skal bruke en del flere i presentasjonen. Jeg har på en måte hatt Arne Krokan gjennom min akademiske oppvekst som akademisk forbilde. Jeg synes han er god til å holde presentasjoner. Og bevisst eller underbevisst så har jeg kopiert måten han bruker PowerPoint i sine foredrag. Så leser jeg en del av hva Arne har skrevet, og da ser jeg at Arne, han er påvirket av Cliff Atkinson. Han har referert til Cliff Atkinson mange ganger, og han har skrevet boka Beyond the Bullet Points i forhold til bruk av PowerPoint, og han har jobbet mye hos Microsoft. Og når jeg går og titter på Cliff Atkinson, så ser jeg at han i veldig stor grad er påvirket av Richard Myers og hans prinsipper for multimedialæring. Her er det to filmer. Den til venstre, det er en film av Richard Myers som han holdt på Harvard University, som er ganske lang. Hvis du vil ha kortversjon, så har Universitetet i Agder lagd 3 flotte filmer på til sammen 10 minutter, som du kan få med deg mer om Richard Myers prinsipper for multimediaundervisning. Her er multimedia-prinsippene til Richard Myers. Det er ikke nødvendigvis ment at du nå skal lese disse prinsippene, men dette skal være et eksempel på at man har alt for mye tekst på et lysbilde. Det som er viktig, det er å dele opp stoffet. Og det sier Richard Myers også. Dele opp stoffet og ikke ha for mye tekst på en slide. Tekst kan flyttes fra sliden til kommentarfeltet. For eksempel hvis meningen er at elevene skal bruke PowerPointen til etterarbeidet sitt, så kan man gi fra seg PowerPointen, og så kan det gå i kommentarfeltet. Så hvis jeg, for eksempel hvis jeg går av igjen og viser hvordan dette kan se ut, så går jeg igjen her i kommentarfeltet, og så sitter jeg her at her kan jeg lagt inn alt dette her i kommentarfeltet på denne presentasjonen.
PowerPoint sin store styrke, det det visuelle. Det dette med å bruke av bilder som det virkelig gode med PowerPoint. Og det virkelig sånn da at et bilde kan si mer enn 1000 ord? Ja, i mange tilfeller så kan vi si at svaret ja. Et godt bilde gir en god oppfattelse av det tema som presenteres. Her et eksempel. Og her et annet eksempel. Nå bør jeg egentlig være litt stille, for nå sitter dere og leser hva som står på bildet. Og der tar jeg oppmerksomheten tilbake igjen. Ofte så kan man bruke et bilde på skjermen alene som utgangspunkt for diskusjon, hvis man ikke bruker denne punktumfunksjonen som jeg viste for litt siden. Ikke bruk kulepunkter, og dette her blir kanskje et sjokk for en del av dere, for det jo vane med at PowerPoint, det kulepunkter. Men jeg ser på mine egne presentasjoner, så har jeg brukt mindre og mindre kulepunkter, og nå de nesten borte fra mine presentasjoner. Og det fordi at det en slags oppramsingstanke. Vet dere hvilke tanker Microsoft hadde når de lagde PowerPoint første gangen? Absolutt ingenting. Det var dette lysarket fra overheden som de skulle lage en ny versjon av, og da fant de ut på at kulepunkter var noe fornuftig. Så blir det kanskje dette litt for radikalt for en del av dere, at man nå plutselig skal slutte helt med å bruke kulepunkter. Så da regelen bruk maksimalt 5-6 kulepunkter, og det må ikke være veldig mye tekst under hvert kulepunkt. Flytte som sagt heller til kommentarfeltet hvis du skal ha mye tekst. Lag din personlige stil, lag en forutsigbarhet for dine elever, slik at de kjenner igjen presentasjonen fra gang til gang. Et godt sted å gå og titte på eksempler på gode presentasjoner, det slideshare.net. Ubeskjeden så har jeg lagt ned en eksempel der du finner mine presentasjoner, uten at jeg skal si at de på noen som helst måte perfekte. Et annet fint sted, det å gå på noteandpoint.com. Der finner du eksempler på veldig gode presentasjoner. Og så tar du litt her, og så tar du litt der, og så lager du din egen stil i forhold til presentasjonene dine. Bruk samme design gjennom hele presentasjonen din. Ikke ha ett design på ett lysbilde, og så noe annet på neste. Og du bruk den samme fonten på alle lysbildene i presentasjonen din. Det blir veldig slitsomt hvis du hele tiden bytter mellom forskjellige fonter, men finn deg gjerne en god font som du liker, og bruk den konsekvent, som kanskje litt annerledes enn hva alle andre bruker. Men ikke bruk sånn som presentation som står nede i høyre hjørne her. Det en veldig slitsom font å lese. Om du ikke en ekspert på design, så kan PowerPoint hjelpe deg med PowerPoint designer, eller utformingsideer som man heter på norsk. Når du setter inn et bilde i presentasjonen din, så kommer det automatisk opp til høyre, som du ser her, så kommer det fram en designer som prøver å hjelpe deg med forskjellige designerløsninger som kan være løsningen på din presentasjon. Hvis den ikke kommer opp automatisk, så kan det hende at du ikke har Office 365, eller så må du gå på utforming, og lengst til høyre så finner du knappen utformingsideer. Den veldig fin, men pass på alltid bruk samme design da, på lysbildene dine derutter resten av presentasjonen, hvis du velger å bruke denne ordentlige funksjonen. Ja, likt design viktig, men det også variasjon, og i hvert fall i måten man bruker lysbildene på. For eksempel en presentasjon med bare kulepunkter etter kulepunkter etter kulepunkter drepende kjedelig. Så prøv å bryte opp litt i monotonin og ha litt forskjellige typer lysbilder min anbefaling. Så det dette med å fjerne distraksjoner. Det kanskje Richard Myers viktigste prinsipp. At vi skal ta vekk uviktige ting, sånn som forstyrrer kommunikasjonen. Så bildet av meg nå tatt bort for at det ikke skal forstyrre deg. Det et valg jeg har gjort i denne filmen, at jeg har valgt å ha med dette bildet, men det jo ikke noe tvil om at det med på å trekke oppmerksomheten bort fra budskapet. Og tips da ikke bruk utformings- og bedriftspresentasjoner. Jeg skal vise noen eksempler på det. Her Høgskolen i Østfold sin standard titelside.
som selvfølgelig institusjonen ønsker at man skal bruke, men det ødelegger i stor grad muligheten for kommunikasjon. Dette nede forstyrrer, og logoen den kan du ha med på første lysbilde, og så er ikke den interessant etterpå. En annet eksempel som er ganske forstyrrende, det er hvis jeg skal nå gå inn og fylle ut den her med etternavnet mitt, avdelingsnavnet mitt, datoen på sliden og nummeret på sliden. Dette med dato på sliden og nummeret, totalt uinteressant. Det er bare med å forstyrre kommunikasjonen. Her har jeg brukt en designmal som ser veldig koselig ut. Hvis du jobber i barneskolen, så fikk du sannsynligvis lyst til å bruke den med en gang. Men tenk på at det som er rundt, det er forstyrrende i forhold til kommunikasjonen som skjer på lysbildet. Flere eksempler. Koselig med en hund som kommer løpende, men har det egentlig noe med budskapet i presentasjonen å gjøre? Og igjen, huske koselig det, men igjen. Her er et annet eksempel. Det ser jeg mange og relativt proffe forelesere som bruker sånne utformingsdesign-temaer. Anbefaler jeg å ikke gjøre. Det er bare til forstyrrelse. Og det verste jeg vet, det er når bildet ligger oppe på temaet, og temaet ligger i bakgrunn. Skal jeg rett vise hvordan du fjerner dette temaet. Hvis du klikker ut i margen på lysbildet, høyre klikker og velg formater bakgrunn, da får du et valg borte til høyre, og så går du og trykker på skjul bakgrunnsgrafikk. Da får du i hvert fall vekk denne fæle designmalen som ligger bak på lysbildet. Richard Meyer han sier at vi lærer dypere fra ord og bilde sammen enn hva vi klarer fra bare ord tekst alene. Vi lærer best hva en katt er om vi ser ordet katt sammen med en bilde av en katt eller en tegning av en katt. La meg vise noen eksempler. Her er et godt eksempel på en katt og et ordet katt rett over. Derimot dette her har Richard Meyer forsket på, det er sånn at disse ordene står for langt fra hverandre til å skape optimal læring. Selv om vi hadde tatt piler, så hadde det ikke vært en god løsning. Dette hadde vært en bedre løsning, der man presenterer ord og bilde ganske nærme hverandre. Og det er faktisk noe å tenke på når vi presenterer for eksempel skjemaer i Excel, der forklaringene står langt borte til høyre i forhold til kakediagrammer og søylediagrammer og lignende. Ta bort det unødvendige, det er også en av mantraene da, til som sagt, Richard Myers. Fjern ting som ikke er med på styrkekommunikasjonen. Her er et eksempel som jeg bare måtte ha med. Dette er et forferdelig lysbilde av akkurat det samme som jeg har sagt nå. Det er alt for mye der, alt mye som forstyrrer. Du sitter for eksempel sannsynligvis på denne pumpa som går opp og ned nå, som er viktig en del av forsøket til Richard Myers. Men for deg så er den bare forstyrrende, for det er det som fanger blikket ditt for øyeblikket. Så ikke gjør sånn som det her. Så har Meyer en annet uttrykk som han kaller information overload. Han mener at ofte så har vi en tendens til å putte alt for mye informasjon inn i en slide. Han sier at vi lærer bedre fra bilde, animasjon og fortellerstemme, det er jo sånn som jeg gjør nå, enn bilde, fortellerstemme og tekst. Og det er på en måte også det jeg gjør nå. Når vi får tre ting samtidig, så er det med på å drepe kommunikasjonen og konkurrere hverandre i senk. Så tenk på dette her. Det er ikke sikkert det alltid er så lurt å både ha fortellerstemme, tekst og bilde i slammesliden. Forutsigbarhet er viktig i PowerPoint. Vi er vane med å søke blikket, for eksempel øverst på skjermen, for å finne en overskrift. Så ikke bryt tradisjonelle konversasjoner i dine PowerPoint-presentasjoner. Så er det kanskje mange av dere som ikke klarer å lese den her, så dere må tenke på det med å tenke på kontrast. En gang i tiden lærte jeg at det er lurt å bruke hver sin ende av fargesirkelen når man velger farger å bruke. Så tenk lesbarhet når du lager dine lysbilder. Dette var eksempel på en fæl løsning med grønn og gul sammen. Og så har vi jo en del av våre brukere som rett og slett er farveblinde, og de sliter for eksempel med å se på grønn og rød sammen og så videre. Så det er også noe å tenke på i presentasjonen din. Så er det mange som tar bilde
av lysbilder. De bruker for eksempel OneNote-appen, og så tar de bilde med den av dine slides, hvis ikke du har gitt ut presentasjonen på forhånd. Og da er det ikke lurt å bruke svart, for da fungerer ikke denne automatisk utklippfunksjonen, slik at de må håndklippe lysbildene inn i notatene sine. Skjermutklipp er jo en flott funksjon hvis du ikke bruker mobiltelefon. La meg vise denne. Jeg går inn i PowerPoint, og her skal jeg ha et skjermutklipp. Da gjør jeg klar i bakgrunn det jeg skal ta bilde av, for eksempel referansene til denne presentasjonen. Så går jeg inn i PowerPoint, og så trykker jeg på Sett inn, skjermbilde, og så velger jeg utklipp. Da minimerer skjermen seg, og så blir den melkehvit, og så kan jeg ta med meg over dette lysbildet, eller dette utklippet som det er nå da, inn i presentasjonen min. Personlig så bruker jeg veldig mye denne funksjonen med utklipp inn i presentasjonene mine. Og hvis du er redd for at om dette er lovlig eller ikke lovlig, så kan de fleste sammenhenger bruke det i forhold til sitatretten i opphavsrettsloven. Lysbildeoppløsning er også noe å tenke på. Du må tenke på om du har en skjerm med standard 4:3 oppløsning, eller en widescreen prosjektor, eller en widescreen skjerm med 16:9 oppløsning. Det kan du velge på utforming og lysbildestørrelse, der kan du velge hvilket format du bruker. Disse tomme områdene over eller på sidene er forstyrrende i forhold til kommunikasjon, så vær varsom med det. Andre ting jeg synes du skal være varsom med, det er å bruke for mye animasjoner. Hvis det ikke er en misjon med animasjonen, så bør den kanskje ikke være med i presentasjonen din. Blinkende lys og lyder er også kanskje ting du ikke skal ta med, eller være forsiktig med. Og overganger mellom lysbilder, det skal du bare bruke hvis den overgangen har en funksjon. Hvis ikke så kan denne fancy greiene, den kan være rett og slett forstyrrende. Så har vi vel kanskje alle opplevd at en presentør, han skal vise en film, og så legger den, som jeg sier, altså den er ikke lastet ned, den er ikke buffret på forhånd. Et godt tips da, det er også faktisk laste ned filmen på forhånd og sette den inn i PowerPoint-presentasjonen din. Det gjør du ganske enkelt med at hvis du går inn på YouTube for eksempel, så går du inn etter www.punktum, og så skriver du SS. Og da får du lastet ned filmen, og da er du ikke avhengig av internettforbindelsen når du setter den filmen inn i presentasjonen din. På denne YouTube-filmen som står her, så viser jeg det mer spesifikt. Bruk av bilder er kanskje det som er i hvert fall det målet jeg har i forhold til meg selv i tiden fremover, at jeg skal bli flinkere til å bruke bilder i presentasjonene mine. Det du skal være forsiktig med da, det er det vi nettopp snakket om, dette med 4:3-formatet. Her ser du bildet i 4:3-format som er satt inn i en widescreen PowerPoint-slide. Det jeg absolutt ikke må gjøre da, det er å dra bildet ut. Som du så nå, så ble jeg ganske mye tjukkere. Og det er ikke en god løsning å dra endene ut så det blir større. Et godt tips, det er å bruke snakkebobler, det er jeg personlig veldig glad i, og så gjorde jeg på Richard Myers da, nå bruker jeg det på meg selv her. Så her kan man legge inn snakkebobler som du finner under objekter under Sett inn i PowerPoint. Så kan man, hvis PC-skjermene for eksempel var litt viktig i dette bildet her, så kan jeg gjøre bakgrunnen litt gjennomsiktig. La meg også vise det veldig raskt. Jeg trykker på objektet, høyreklikker på denne tekstboksen, går på Formater figur, får opp her borte til høyre, der får jeg gjennomsiktighet, og der kan jeg gå opp og ned på hvor gjennomsiktig dette bildet skal være, og nå ser du at nå er det nesten ikke gjennomsiktig i det hele tatt. Tilpass sånn at lesbarheten blir høy. Men hva gjør jeg hvis jeg ikke har tilgang til de bildene jeg da ønsker å bruke i presentasjonen min som skal formidle et budskap? Ja, da kan du ta bildene selv, det gjør jeg veldig ofte. Tar et bilde og setter inn teksten selv. Kanskje rett og slett står sånn, og så gjør meg klar til å tenke hvor teksten skal inn på selve bildet. Man kan også bruke bildedatabaser eller bildetjenester. Her er et eksempel. Her har jeg et bilde som jeg skulle til programmering i MOOC, og jeg hadde ikke noe bilde av unger som programmerte, så da brukte jeg dette bildet her. Tjenester som du kan bruke for å få tak i bilder er for eksempel Flickr.
Det er en delingstjeneste for bilder, men da må det være viktig at du går på foto, sånn som jeg viser på bildet til venstre, og velger Creative Commons-lisenser. På Høgskolen i Østfold og mange andre utdanningsinstitusjoner i Norge har man tilgang til noe som heter Colorbox, det vil si at man kan hente temabilder. Studentene våre kan få en education license, da kan de hente bilder til sine presentasjoner, men de kan ikke legges videre ut på internett. Vi forelesere får tilgang til en professional versjon, og der kan vi hente ned bilder som vi igjen kan legge videre ut på internett, sånn som det forrige bildet jeg viste. En annen flott tjeneste, det er Unsplash. Der kan du gå inn og hente masse bilder, og alle disse bildene er gratis og fri til bruk. Opphavsretten er klarert. Så til slutt, les korrektur før du sender ut presentasjonen din til verden. Jeg som er dyslektiker ber gjerne en kollega om å lese gjennom og titte på presentasjonen sånn som jeg har gjort her i dag, før jeg bruker den utad. Her er kildene som var utgangspunktet for denne presentasjonen. Jeg håper dette har vært lærerikt og noe du vil ta i bruk i din egen praksis i fremtiden. Ha det bra!